Bob Bradley, this is the many Stubbing supporters have been waiting on. You are planning to stay with us? I am planning to continue the project. There are so many good people in and around this club, and I really appreciate what this club's about, and I'm excited. I think the future for this club has great possibilities. We've had so many discussions in this last period about the way we can continue to build the team, connect with the academy, and those are things that are very exciting. Mm. What made you decide on to plan on staying here at Stabæk? Because there have been quite a few rumors that you were going somewhere else, but now you're planning to stay with us. When the season ended, there's been different discussions, and it was important to make sure that everybody was on the same page, that there's a real vision moving forward. I know that everybody is thinking down the road about a new stadium, and how can we build a team, how can we improve as a club, so that by the time the new stadium arrives, the football that you see, some of the talent that is on display, all of those things are at the top level. Since we ended the season a few weeks ago, quite a few players are out of contract. Have you had the chance to discuss with Thomas what sort of players you are looking to continue with and what sort of players you want to have? We have spent a lot of time in these weeks talking about players, making lists, looking at video. I think for sure moving forward, the idea of how we find the right players. When we talk about a project, when we talk about the way we want our team to play football, exciting, attacking, then it's important that we find the right guys. One of the things that I love about Stabæk is that everyone in and around the club, they want to see exciting football. They want to see attacking football. I really appreciate that that's how people want this club to move forward. And so we must continue to work in two ways, to find players that fit that style and those ideas. And then we've got to really do a good job of making sure that we're developing our young players to be ready to move forward and join into the first team. Styreleder Espen Mo og sportssjef Thomas Finstad. Det 19. desember i dag, men skulle du tro det var julaften. Bob Bradley blir med oss videre. Kan du fortelle litt om denne prosessen som har vært spekulert i flere uker? Nei, det har jo vært en lengre prosess, men vi har hatt en veldig god dialog med Bob hele veien. Og vi er jo selvfølgelig superfornøyd med hva som har skjedd nå. Jeg ba jo med et julemirakel i Budstikka i forrige uke, og det har vi fått nå. Nå er jeg så glad at jeg nesten kom gjennom kamera til Kristian her, men jeg får holde meg tilbake, men vi er veldig, veldig fornøyd med det som har skjedd. Og det er jo ikke bare Bob, bare for jeg har sagt det, det er også Michael. Så det å få de to med videre, sammen med det trenerteam vi allerede har, dette er en julepresang til Stabæk fotball. Thomas Finstad, du har vært med i hele prosessen. Kan du fortelle litt om prosessen for å få landet Bob? Ja, klart at Bob har vært vårt klare førstevalg hele veien, og så har han bedt om litt tid til å se hva han velger å gjøre. Han har hatt noe tilbud andre steder, men i dag tidlig så sa han til meg når jeg kom meg i 8-tiden at I will stay, og det var litt sånn, om ikke lyn fra klar himmel, så i hvert fall en veldig, veldig god beskjed å få. Så som Espen sier, dette er årets julegave til alle som er glad i Stabæk fotball. Så du forventer ikke den beskjeden i dag tidlig, med andre ord? Nei, altså vi har jo hatt et håp, men det har vært litt sånn, ja, han skal kanskje svare, og så har det drøyd litt, og man avklare litt andre ting, men at den plutselig kom så brått uten noe særlig forvarsel, det var veldig gledelig og overraskende. Kunne du fortalt oss litt om Michael Bradley sin rolle i klubben, hva blir den? Ja, det er litt uavklart akkurat helt eksakt hvordan det teamet blir satt sammen i forhold til roller, men klart Michael vil være en del av A-lagsteamet, og så får vi sette oss ned når alle er på plass etter jul der og definere de rollene. Det viktigste er at han også har sagt at han kommer, og det er vi veldig glad for. Han kommer inn her i høst. Han sto her og frøs i boblakka si to dager etter at han la opp som profesjonell spiller selv etter 20-25 år. Så veldig imponerende. Han kom inn og var på en måte et veldig bra tilskudd til trenerteamet som allerede var der, og veldig glad for å ha med han også videre. Nå er det jo snart nytt år, 2024. Har vi begynt planleggingen allerede sammen med Bob? Og hvis så, kan vi fortelle litt om det?
Ja, det har vi gjort selvfølgelig. Altså, vi har jo jobbet på som om Bob skal være her, og for så vidt også Michael. Bob er jo her fortsatt, han reiser hjem til USA først i morgen. Så vi har vært her daglig og kartlagt spillere, sett på neste år og gjort den jobben akkurat som han skulle være her, og nå er han her, så det er helt, helt nydelig. Og så er jo dette er også en inspirasjon for hele klubben. Det å ha den type trenere når vi tross alt rykker ned. Om å begynne litt på nytt og få satt sammen et godt team nå, og nå begynner vi med hovedtrenerne. Det er jo helt fantastisk. Så det er en inspirasjon. Thomas og jeg burde jo nå comeback, blant annet. Det er også et lite ønske fra Bob om at vi skal kanskje ta på skoene igjen. Så det er, dette blir en inspirasjon for mange. I always say the same, that the supporters at Stabæk are special. They're always with the club. They have a history. They make you feel welcome in always, home games, away games, and that part has always been very special to me, and so it's a simple message, it's Stabæk, Altid wants it.